Velkommen tilbake til Lars og Frode snakker om musikk. Podcasten for deg som ikke helt skjønner hvorfor du hører på podcast når du egentlig vil høre på musikk. Men ikke noe problem. Snart sitter du der med påskegodte og har glemt oss helt med deilig musikk på øret. Fordi vi forhåpentligvis har inspirert deg til å drite i podcasten vår. Vi har kommet noen safte musikktips til deg. For i dag skal vi selvsagt snakke om påskerelaterte låter, Lars. Og jeg føler at det her er en vinn-vinn-situasjon, uansett hvordan du snur og vender på det. Vi snakker jo om det her, fordi musikk slår podcast når alt kommer til alt. Ja! Det gjør det. Og påska er jo, vi prøver jo noen ganger, så prøver vi å være aktuelle etter en aktualitetspodcast, og denne uka klarer vi det. Nå er det torsdag, og i morgen er det fredag, og da er det mange som begynner påska, selv om det er jo bare den der er palmehelgen det heter. Ja. Så den ekte påska og Jesu lidelse og de som vi nå via jeg med kristenfolket, feirer eller sørger over, den begynner jo ikke før onsdag om en uke, men da har du en hel uke på rett å høre på podden vår gang etter gang etter gang, eller som Frode hinter til, hør på podden en gang, så setter du på spillelista og hører på god musikk. Yes, that's it. Og du er jo litt programforpliktet du, til å gå inn i påska nå med den kristne overhenget. Du sitter jo på Sørlandet, du sitter jo i bibelbeltet, du har det liksom all around you, tenker jeg. Eller? Helt rett. Helt rett, med unntak av at jeg selv er ateist, selvfølgelig, så tar jeg innover med den kirkelige høytiden her på Sørlandet. Nå begynner jo alle å gå rundt og korse seg, og folk har begynt å spikre kors. Vi skal gå i sånn prosesjon med korsa våre. Alle de gode tingene her i livet. Ja. Og så er det jo sånn at du er en ateist som er glad i salma. Det synes jeg er så flott. Ja, er ikke det flott? Og det kan jo, spoiler alert, det kan jo hende at det kommer inn noe religiøse under og eller overtoner i lista mi da også, for når alt kommer til alt, i den kulturhistoriske biten, så er religion en meget god leverandør av musikk og musikalske referanser. Makan altså. Det er nydelig. Vi skal jo også endelig komme til lyttertipset fra Toffe 50. Yo, Acapulco, med det navnet på det albumet, som er så, altså det er litt sånn langt og kronglet å si, føler jeg. Men det heter altså The Plumeluk Experience, og det er fra 2010. Vi skal snakke om det litt sånn midt i podcasten, sånn i en liten pause mellom 1 og 5. For vi skal ta for oss 5 låter hver, som vanlig når vi har med låter å gjøre, Lars. Og så har vi alltid som mål, vær effektiv, snakke fort, ikke lage for lang podcast. Vi vet det går til helvete, men vi prøver jo. Ja, vi går på med godt mot hver gang vi, Frode. Ja, og så skal jeg snike en litt lyttertips der også, så vi får vel litt lengde på det uansett, tenker jeg. Musikalske opplevelser, siden jeg sist? Nei. Det er en litt vanskelig øvelse det her, når det ikke er festivalsesong, og fordi at det er bare en av oss som går på festival, og bare en som går på konsert, og ingen av dem er med meg. Det er helt rett. Jeg har egentlig lyst til å gå på konsert i morgen, Aiming for Enrique, med Drongo som oppvarming i Kristiansand, men det har vært så hektisk på jobb og fritid i det siste, at jeg tror rett og slett jeg tar beina på sofaen i stedet, altså, at jeg rett og slett feiger ut. Har jeg fortsatt nevnt, at jeg nevnte forrige gang at jeg kjøpte meg et trommesett? Ja, gjorde du ikke det? Eller hvertfall til meg? Jeg kan si det til alle. Jeg kan ikke spille trommer, men jeg har kjøpt meg trommesett, så den musikalske opplevelsen er jo å skremme naboer, nabokatter, postmenner og alt mulig med hard hamring på et trommesett. Ja. Ja. Det er jo en opplevelse i seg selv, tenker jeg. Og så er det litt med hva man legger i opplevelse, det har vi jo diskutert før. Enten det her er en opplevelse, men det å høre på musikk, der du hører på musikk, er jo en musikalsk opplevelse, så det handler om, hvis du har hatt en stor sånn, fy fader, så kanskje kommer det under ukas tips i stedet da, sånn sett. Eller kanskje på toppen av lista? Kanskje det. Yes. Ok, men vi kjører i gang med. Som vanlig er det du, Larsen, starter, og vi starter på, ja, vi har jo noen boblere, men vi starter på den såkalte bunnen av topp 5. Ja,
Og vi starter på påsketur. Ja, vi starter på påsketur. Ja. Påsketur. Alle sammen på påsketur. Jeg kunne jo ikke komme unna den. Jeg beklager på en måte det, fordi at sangen er jo ikke så bra. Jeg har sittet og hørt på den nå. Jeg har laget meg en liten spilleliste, påskelåter til vurdering. Det er jo ingen... Hvem snakker vi om, Lars? For dem som ikke vet det. Ja, vi snakker om Øystein Sunde, låta etter Påsketur, og den kom fra i 1984 på plata I Husbokens tegn. Og det er jo, du hører jo bare på platetitteren, det er jo Øystein Sunde opp av dagen. Og for eventuelt yngre lyttere som ikke måtte ha et forhold til Øystein Sunde, klassisk, meget, meget dyktig gitarist og låtskriver, med veldig sånn humoristiske, og det som I dag kanskje litt sånn dad jokes-aktige verselinjer, med noe rim og ordspill som han er jo et unikum på en måte. Skredfaren og skredmoren, det er jo gøy. Det kan jo ikke når vi sjekker skredmoren og skredfaren, og det er jo gøy på en måte. Det er jo det. Ja, ja, ja. Men det sagt, han er jo innenfor den litt sånn kjipe country-aktige sjangeren, i hvert fall på denne låta, litt sånn rask country. Så jeg bare sier, det er ikke... Jeg hører på låta nå, så ikke låta en sånn der, jeg vil ikke kalle det en banger, som jeg av det musikalske grunnene setter på lista. Men det er jo noe med minnene her. Vi tilbake igjen I hva vi har vokst opp med. Det lå noe Øystein Sunde-kassett der hjemme i huset Holtan. Dette er nok den eneste låta på lista som jeg siterer hver eneste påske, eller I oppledningen til påske, hvis det blir snakk om at pappa, skal vi dra til Sandefjord? Ja, vi skal på påsketur, altså på påsketur. Altså, det skjer jo hele tiden, altså det er jo en låt som sitter, eller egentlig refrenget sitter jo spikret som en slags dårlig catchphrase da, hver gang vi skal ut og kjøre bil I påska, så begynner jeg å synge på, men vi skulle på påsketur, ingenting som påsketur, og sånn går nu dagen. Så derfor, og Øystein Sunde skal vi ikke snakke ned, det ikke det jeg prøver på her, men han har betraktelig bedre musikalske eller melodier enn det påsketur men det så typisk humoristiske teksten, turbomunnen med ordspill og de artige historiene, og vil du være med på påsketur? Ja, det vil jeg, Øystein Sunde, så tusen takk, og du får lov å bli med meg på topp 10-lista, så at Lars og Frode snakker om påskelåter. Du, en ting, akkurat samme forhold til låta her, at når jeg hørte når vi laget temaet påskelåta, første jeg tenkte på var påsketur. Var første, ja, ikke sant? Ja, helt, absolutt var, første. Ja. Første. Indoktrinert. Vi glemte å ha en innledning om hva mener vi med påskerelaterte låter. Vi må bare plukke opp den, så vi ikke forvirrer for mye. Det var min forglemmelse, for det jeg som holder styr på det her. Det hadde jeg glemt. Men hva tenker du, Lars, akkurat om det? Jeg har godt du presiserte det, for min rolle å ikke holde styr på noen ting som helst. Jeg skal prate når du sier prat, og det jeg god til. Ja, det kun derfor du med. Og så content på sosiale medier. Ja, påskelåt, det jo med påske I titel eller tema, eller påskerelatert titel eller tema. Eller så kan det jo være låt som overhovedet ikke handler om påske, men som du forbinder av en eller annen grunn med påska. Ja. Litt sånn vi og god, men jeg tror vel du får mye her som handler om påska i en eller annen forstand når jeg har sett på listene våre. Det vel rett å si, Frode. Ja, for det kan jo være noe ord der, det kan jo være noe dyr, det kan jo være noe mat, det kan jo være noe... Det kan være om haren hopper I skogen, ja, det påskeharen, ja. Det vet du ikke. Ja, og bare så vi kan få det unna med en gang da, når ikke sant, første man gjør å gå på sin prefererte strømmetjeneste, søke på påske, ja. og så listene som kommer opp da, hva det?
Jo, det er såkalt afterski-musikk, det vil si det laveste av det lave i mine ører av bruksdansfestmusikk. Det er Staysman, det er... Ja, det, beklager Staysman, du er en hyggelig fyr, det er jeg ganske sikker på. Men du står i spisten for det gjengen med festmusikk-gjeng, som jo jeg har... Vi har snakket ganske mye ned, som dere får i Spellemannspris til meg, men jeg regner nok ikke som musikk som skal inn i denne sfæren våre, Lars. Nei, helt rett. Jeg legger det på samme linje som dansbandmusikk, russemikk, musikk, festmusikk, dansbandmusikk, samme greia. Det er bruksmusikk. Det er ikke det her. Det handler om noe annet. Musikken vi snakker om handler om noe annet. Det handler om musikken i seg selv, ikke festen. Er vi enige? Ja, vi er helt, helt enige. Okay, så det kom opp mye sånn spillelister, Hemsedal, påska 2018 ja, og sånn, ja. Og så søkte jeg selvfølgelig på Easter, og så var det jo en del jeg hadde i huet, men så må du jo ta, jeg kommer tilbake til det senere, men du må ta noen sånne, vi møre oss litt research før vi går på lufta, rett og slett. Ja, og det kommer mye salmer opp, for å si det sånn, når du søker på Easter i hvert fall. Ja, og påskemorgen da, som jeg jo i vår promo prøvde å synge litt på, ja, til ternekast 3. Ja, veldig vakkert. Er det ut fra hvilken forutsetning, ternekast 3? Hvis du ut fra Didrik Soli Tangen, da var det kanskje ternekast 1. Men, det er enig. Men utifra gjengs kirkegjenger som skal synge med på salmen, så var det ternekast 4, kanskje 5 faktisk. Ja, det vil jeg si. Det vil jeg si. Men, så i det, snitt 3. Ja, ok. Ja. Tilbake til Øystein Sunde. Godt valg, som sagt. Første jeg tenkte på, jeg hørte på en låt jeg også på bussen, koset meg godt. Og så er det ganske interessant, for at det går jo. Så han gir en ordsmed av rang, for å si det med kvartak. Han, altså, jeg elsker å høre på humøret i Øystein Sunde. Altså, du hører han smile. Du hører han har det gøy. Det er det beste med Øystein Sunde. Det er derfor du elsker Øystein Sunde. Og så kommer dere kauke-refrenget inn, og det høres ut som det er guttavstemning. Det er tatt opp i garderoben. De er ikke så engasjert heller, men påsketur. Altså, de har jo tatt det så gøy. Han har det gøyere enn bandet sitt. Definitivt. Men et så simpelt refrenget, og det er så fucking fangende å sette seg i huet. Altså, det er kriminellt. Det er noen som skulle ha faktisk satt inne for og det er Øystein Sunde. Han burde vært fengslet minimum 30 dager, helst ubetinget. Jeg har tatt det tinga. Han er en skatt, Øystein Sunde, så vi får se om vi får trøkt inn noe mer Sunde senere. Vi kan jo ha en spesial nye versus gamle gitarkammerater, for eksempel. Det kan jo bli gøy. Ja, det er interessant. Det vet vi hvem vinner han er. Men ikke forklenelse for noen. Men originaler er bestandig, nesten bestandig bedre enn den som kom etter. Helt rett. Og så anekdote. Øystein Sunde bosatt seg i Sør-Odalen på Skarnes, og det viser at når jeg gikk på folkeskole, det var jo rett over elva for der Øystein Sunde bodd, så han aldri på butikken. Men det var fantastisk å vite at jeg bodd i samme bygd som Øystein Sunde i 2 år. Fy søren. Oi. Han er jo ikke derifra, men han flytta dit. Nå skulle jeg sikkert ha sagt, ja, men dette har jeg kontroll på siden jeg har pratet litt med Øystein Sunde, så vet jeg hvor han er fra, hvor gammel han er, sånn hakkepeil. Hakkepeil. Han er 70 pluss i hvert fall. 70 pluss, og fra et eller annet sted på Østlandet. Ja. Jeg tar en mer sånn tradisjonell inngang her da, ikke tradisjonell i påskeforstand, men i rockerforstand. Podcasten Lars og Frode snakker om musikkforstand. Jeg skal til Æsj. Ikke Æsj, men Aske. Æsj. Den vitsen dro jeg sist også, den er ikke like dårlig som før. Men når en trønder kommer inn og sier æsj, så høres det feil ut. Men æsj, altså fra Nord-Irland, vi skal til låta Jesus Says, altså Jesus sier, fra 1998. Dette var mitt første ordentlige møte med æsj på et album, sånn at jeg kjøpte det. Det var Nuclear Sounds, 1998. Her er tredje låta ut.
Faktisk lærte jeg nå før vi gikk på og tok opptak at sangen nådde nummer 15 på britiske singellista og var den høyestselgende singelen til Ash inntil Shining Light i 2001, som jo en enda bedre låt, vil jeg si. Det er jo litt vanskelig å peke på hva teksten handler om, sånn egentlig, altså Jesus, om hva han egentlig sier. Men det er vel noe, jeg vet ikke, jeg har ikke tolket teksten noen gang. Jeg bare har det med, for det handler om Jesus, det har Jesus ses, påska handler om Jesus, hvis noen har, ikke har fått med seg det. Ja. Vi trenger ikke å ta hele den, men påska handler jo begynner grunn om, takket være Jesus, så har vi fri i påska. Det som er påske. Ja, helt rett. Vi trenger ikke å lese hele påskeevangeliet, men det ligger til grunn, uansett hva du tror på, så er det grunn til at vi har det vi kaller påskeferie i det landet her, i hvert fall. Ja. Ja. Men det er jo en strålende låt. Det er en sånn seg, deilig låt, med en ganske simpel gitarriff som bare går og går. Hele låta nesten. Men det er sånn nydelig, crunchy, shit. Gitarriff som egentlig sånn følger opp et litt godt tiår fra de britiske øyer der. Det sies da at de var inspirert av Nirvana, Black Sabbath. Ok, greit. Kan godt hende det. Men jeg hører liksom, liksom den litt mer crunchy delen av britpoppen, som jeg kanskje leker litt med Manchester-sounden litt grann, sånn der. Og som er laget av gutter født i 1977. Og i 1998 så er de 21 år, så de spilte vel inn da de var 20. Det er jo småfrekt å lage så bra musikk, og de har jo allerede debutert et par år før vel, med den der som vi har snakket om før, som jeg glemmer navnet på nå. Ja, husker ikke. Tenker du på 1977? Ja, den heter jo 1977 faktisk. Ja, ja. Det er derfor jeg husker at den er fra født til 1977. Helt rett. Ja, men en av mine, en av mange favoritter fra Ash for min del, og når det dukket opp at de hadde en låt som heter Jesus Says, som handler om Jesus, kanskje ikke om Jesus, men Jesus i titelen, og jeg kom på at den låta har eksistert, så måtte den med, for det er så bra. Har det så mye med påske å gjøre? Nei. Det er Jesus som er alibiet, som vi vet. Det er jo Jesus bruker som alibi for veldig, veldig, veldig mye her i verden. På veldig mye vondt, litt grann godt. Her er det godt. Det er påskelista mi, nummer to, nummer fem. Jeg er helt enig, jeg aner ikke om det handler om påske, men Jesus er veien, lyset og livet, og døde for oss på korset det, på Golgata i påska. Dermed så er jo alt som omhandler Jesus påskerelatert. Det er så enkelt er det. Ja, så enkelt er det faktisk. Så, og Ash, bare for å kaste meg på dette, ja. Alt dette sa jeg sist vi pratet om Ash. Ash ja. Er jeg glad i, spesielt 1977-plata. Vi har vært på konsert på Nipolkroa, som vi har snakket om. Mm. Og låta Jesus Says er en veldig god låt, en litt sånn skitten Ash. Helt enig med alt du sier, Frode. Jeg liker låta. Jeg heller ikke, jeg visste ikke helt, jeg hadde ikke dratt fram Sabbath og Nirvana nødvendigvis i sånn, hva tror du de er inspirert av her? Nei. Men det spiller ingen rolle, for låta er steike god, og de Ash på sitt beste er virkelig helt der oppe, altså. Ja. Jeg husker at vi blant annet hadde dem inne med beste sommerlåta i den andre episoden våre, eller noe sånt. Var det der omkring? Jeg tror kanskje, eller kanskje det var første. Nei, det var første episoden, det. Ja. Så vi gikk ganske hardt ut med Ash i første episode av podden vår for et og halvt år siden. Greit, det var min nummer fem. Da blir det din nummer fire da. Og min nummer fire, vi holder oss i påskelandskapet her i Norge. Vi skal til Frank, han er fransk, og han heter Frank Purcell. Og hans Grand Orchestra og låta til Daydream og er spilt inn i 1972, men originalen Daydream kommer i 1969 med Wallace Collection fra plata Laughing Cavalier, og melodien er hentet fra Svanesjøen av Tchaikovsky, og da tror jeg mange kanskje
Inkludert Frode. Yes. Skjønner at vi skal til fjellvettreglene. Det erkenorske fjellvettreglene, eller er de erkenorske? Vet ikke. Jeg tror i hvert fall det. Og de kom jo første gang, nettopp i 1972, samme året som denne franske komponisten og dirigenten Paul Schell dro til med orkestret sitt og spilte inn denne instrumentalversjonen, for det er jo egentlig tekst på originalen fra 69. Og i 72 så kom den på de første fjellvettreglene. Det ligger på YouTube, fantastisk. Det er ikke helt filmavisen, for det er litt etter det, men det er litt den hei, husk å pakke, se hvor du går i fjellet. Vi er liksom tilbake der med denne liggende i bakgrunnen. Og så har vi jo selvfølgelig vi som er litt yngre og har vokst opp i litt mer moderne tid, husker jo Åsleik Engmark som denne ignoranten Severin Suveren, som bare har uflaks. Han møter dårlig vær, han har dårlig klær, han har ikke med seg spa, han har ingenting, alt er bare uflaks. Men så er jo flaks til slutt når Røde Kors hjelpemannskapene kommer og henter han sterkt nedkjørt ned fra fjellheimen. Da har han flaks, og da spør de retorisk: tør du ta sjansen på å ha flaks? Nei, du må jo ikke det. Du må høre på Daydream og gå velutrustet, hvis det er lov å si, over fjellet. Og så må jeg si det at jeg har jo kun vært på påskefjellet én gang i mitt liv. Ja. Det er ikke tull. Kun én gang på påskefjellet. Hva legger du i det? Altså, at jeg har vært på fjellet i påska. Er det sånn? Og stått på ski og sånn. Jeg har vært på fjellet flere ganger, men det er eneste gangen jeg har vært på fjellet i påska og stått på ski og gjort sånn som det virker som om alle andre i hele Norge draper til fjells. Det er nok en overdrivelse, kanskje bare, jeg vet ikke, 10% eller noe. Jeg har gjort det en gang, og det var i, tror det er 2001, kanskje 2002, med min daværende kjæreste. Da var vi på påskefjellet oppe i Terje Bjørkheims område, oppe i Otta, oppe i Dalom. Der, Vinstra. Oppe i, ja, Vinstra. Jotunheimen og Rondane og de. Rondane var vi oppe i. Uansett, så jeg er jo ingen ambassadør for hverken påskefjell eller fjellvettregler eller noe sånt, men det her forteller jo om hvor dypt Daydream-låta sitter i den norske folkesjela, hvor indoktrinerte vi er med denne fjellvettreglene basert, eller med dette bakteppet av musikk, at til og med jeg, som helst holder meg i fjæresteinene, er med å pusse båt påska, der da båten skal ut for sesongen og så videre, lært av far min. Til og med jeg går altså og nynner, og når jeg hører påske, så er det første jeg tenker på en sang om høyfjellet, altså. Jeg tenker, og jeg har jo hatt den i bakhuet når vi har hørt på den her, og den originalen er jo litt morsom, den, ja. Daydreaming. Ja. Og det er litt sånn veldig 60-tals låt. Veldig. Men jeg må jo si at jeg synes den symfoniske da, som du refererer til her, er litt sånn litt koseligere. Ja, og så tenkte jeg, er det den de også brukte på Severin Suveren? Men det er det ikke, for den går litt raskere, så det er tydeligvis en nyinnspilling av den symfoniske igjen som de har brukt med Åsleik Engmark, altså. Det kan godt hende. Og så tenker jeg også, jeg tror det var Portishead som hadde den der dum-dum-dum-dum stemmer i en låt som jeg må sample. Så jeg husker ut hva den låta heter, men jeg har en sånn vagt for meg i øret. Ja. Dere som hører på nå husker sikkert hvem det er, og hvilken låt det er. Men sånn på sparket så husker jeg ikke det. Ikke jeg heller, men du har helt rett. Og Portishead, de hadde jeg helt glemt bort nå. Der fikk du et slags ukas tips, kjære lytter, på å grav ned i bunken og finne opp en Portishead, for det er ganske koselig opplegg. Det er vel sikkert hvis det er noe går på Spotify, som jeg nå gjør. Nå får dere live søk på Spotify samtidig. Der kom de opp. Hvilken låt er det? Ingen annen som jeg kjenner. Nei. Jeg husker ikke hva noen har låta mitt. Men kan vi ta en liten shout-out, som de sier på godt norsk, til Ingvild Håkestad, som faktisk tipset oss om fjellvettreglene musikken, og det er jo helt rett, Ingvild, den måtte jo bare med. Og Britt Stine, vår kjære amerikanske boende favorittlytter, slenger seg på og skriver bare yes. Så da har vi to tips om det samme som vi nå har oppfylt. Vær så god, Kvinns. Ja, og det er jo fløtt da, for her er to stykker jeg gikk på folkeskole med.
Så her, her knyttes det sammen en veldig tett, liten pose, føler jeg. Bitte liten pose i denne enormt store indie-podcasten om musikk. Ja, men jeg har ikke sagt noe om låta. Godt valg, altså jeg må jo med, det er påske. Det er, for meg når jeg hører den sangen, så er det 1984, 85, 86. Jeg sitter og ser på TV sammen med foreldrene våre, det er påske, eller like før påske. Det er lyst ute enda på kvelden etter Dagsrevyen eller whatever, ja. Som jo er ganske fantastisk når du har gått gjennom det mørke, nattemørket som er vintermørket. Og du vet at nå er det påskeferie, så det gir god stemning. Og så var vi jo nesten aldri på påskefjellet vi gjelder, men jeg har nok vært der mer enn der, Lars. For jeg har vært der flere enn én gang. Men det var som regel bare en skitur, og så var vi ferdig med den påsketuren. Ja, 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 for du bor sånn til at du bare kan kjøre en svipp og så oppe på... Ja. Det er langt ut fra fjæresteinene i Sandefjord, helt opp. Og så har faren min alltid fortalt meg hva slags avvikere som er her, som drar opp på fjellet, så jeg har ikke tort å dra dit, selvfølgelig. Så du har i enda ikke blitt hytteeier? Nei, nei. Nei. Og det handler nok ikke utelukkende om det, men også noen økonomiske årsaker da. Ja, ja, jeg bruker alle pengene mine på podd, det, Frode. Ja. Det var veldig, veldig trist. Jeg har heller ikke hytte, så at, det her er ikke noe rikemannsshow. Da går vi til min nummer fire. Jeg er litt dårlig samvittighet for at jeg drar frem enda et band jeg har snakket litt om før, og som jeg vet du er veldig glad i. Men også... Når du har, altså jeg finner nesten ikke noe mer påskrelatert enn låta Digging the Grave med Faith No More. Altså, ok, jeg vil si det er religiøst, antireligiøst, alt ettersom, så vet ikke jeg. Og det her er jo, er vel den første singelen fra det fantastiske albumet, King for a Day, Fool for a Lifetime, 1995, vi har snakket om det før. Jeg sier jo da i min lille, bittelille manus her riktig nok, verdens beste og mest kommersielle sære metallband, ja det tror jeg, og vi har jo kanskje gått i vi har gått i dybden av det albumet, og det kommer det på et eller annet tidspunkt, føler jeg ganske følelsen at det kommer til å komme opp igjen. Vi har snakket om Faith No More med flere ganger. Jeg elsker albumet, Digging the Grave, en av de beste låtene fra det albumet. Kjempemelodiøst, klassisk, altså Mike Patton på sitt mest melodiøse vokal, sterk vokal, alltid. Treffende lyrisk, som sagt. Digging the Grave, I got it made, let something in, throw something out. Ja, vi tror kanskje ikke å snakke så mye om den låta. Vi kan bare hylle den. Vi kan ta, ikke et minutt stillhet eller et minutt applaus, men vi kan bare hylle den stille i vårt, våre sinn, for det er helt enig med Frode. Albumet, fantastisk. Bandet, fantastisk. Låta, eksepsjonell. Den er helt, helt, helt ellevild. Den energien som er i den låta, den er bare å pakke sammen, ta med seg på både gode og dårlige dager, for den bærer jeg videre. Den bærer jeg langt inn på påskefjellet, på ski, ja, også når det går trøkt i bakkene. Og så er den nesten radiovennlig, vil jeg si. I all sin Faith No More-ske craziness, så er den faktisk... Det er ikke helt på I'm Easy cover-versjonen. Det er jo en av de Faith No More-låtene som jeg har litt oppi der. Commodores, liksom, ja, kjempeartig det, men det er ganske langt unna det Faith No More er glad i. Men la oss croone litt, det passer den jo veldig godt til. Men Digging the Grave, ja. Yes, det er god låt. Vi går videre. Og vi går videre til hvis vi kan da gå til Norge. Jeg klarte jo ikke å holde meg unna Norge på påskelista. Jeg har allerede hatt Øystein Sunde, og vi må ha mer norsk. Vi skal til Seimen og låta Nephilia fra det absolutte mesterverket til Seimen, totalalbumet fra 1994. Jeg har pratet mye om både albumet og Seimen før, så dere får godta, folkens, to...
to på rad som litt gjentagende, men jeg tror ikke jeg snakket om låta Nephilia, for den jo kanskje litt utypisk, for Simon jo et rockband, ikke sant? Men også på Amnion så har de jo en veldig rolig, litt sånn barokkinspirert akustisk gitarballade, og Nephilia det en sånn 7 minutters rolig låt det også. Har en sånn akustisk gitar som starter opp, og så får den etter hvert besøk av litt strykere, og så noen paukelignende trommer, og så blir også den litt sånn barokkaktig i framtoningen, altså den bygger seg opp uten å egentlig øke i intensitet, den fortsetter bare å flyte av sted i all sin vellyd, som jeg synes det er, og litt sånn typisk Simon, både tekstlig og musikalsk, altså de flørter litt med religionen og de store tankene, ikke sant? De prøver å gjøre seg litt sånn filosofiske og store, men samtidig litt sånn dust, teatralskt, både i uttrykk og tekst, kanskje litt pompøst, vil jo mange si, og det der litt mystiske og mytiske sløret de omfavner seg litt med, som gir den der egenarten og karismaen og karakteren da, som de lager liksom det Simon-universet som topper seg litt på total. Og hvorfor dette en påskelåt, spør folk? Ja, det spør jeg også. Ja, det godt spurt, sier jeg. Det veldig godt spurt. Men da kommer vi da til det som nemlig selveste påska. Det jo refrenget. Refrenget. Da dette låta sammen, da det bare paukene. Dung, dung. Og så synger de Eloi, Eloi, lama sabachthani, Eloi, Eloi. Og vet du hva Eloi, Eloi, lama sabachthani betyr, Frode? Nei. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og vet du hvem som efter sigende sa det? Jo, det var Jesus der han hang på korset. Ja, blikket nice. Blikket mer påske enn det, altså. Blikket mer påske enn det. Der dro du den inn, ass. Ja. Så der har du altså en 7 minutter lang, helt neppå naken, som etter hvert bygger seg litt opp med et mektig, mannskoraktig refreng, Nephilia, fra plata Total. Hele plata jo et mesterverk, og det mye religion og Gud og Jesus gjennom hele plata, så jeg kunne sikkert valgt med andre. Men akkurat den der Eloi, Eloi, Lama Sabachthani, selveste høydepunkt i påska, for av en eller annen syk grunn, så det på en måte høydepunktet i påska. Hver kirke du går inn i, så det akkurat det øyeblikket du får servert rett i fleisen der over på altertavla. Som jo veldig, veldig, veldig rart. Religion rart. Jeg skal legge inn... Jeg legger inn i spilllista, så legger jeg inn en lite klipp av den for lengst avdøde stand-up-komikeren Bill Hicks på 1 minutt 18 sekunder, som handler om påske. Vil dere høre på den? For å si litt om absurditetene. Dødelein, tenker jeg på når jeg hører Total-albumet. Ja. Dødelein. Den låta her husker jeg ikke i farta. Men Simon er jo godt, så... Står ikke på det, jeg sier. Nei, det står ikke på det. Og dette jo, som sagt, litt sånn hemmelig låt i det store rockuniverset. Og den spilles jo deriblandt heller aldri live, selvfølgelig, for det går ikke an å få dette ut på en livescene igjen. Altså, det hadde vært jæklig kult, det kan godt enn det jeg gjort det, for de har jo hatt noen sånne konserter der de kjører et helt album, eller kjører noen konsepter, men hadde, en av mine drømmekonserter, det ville vært å hørt Simon spille hele Total, for da får du den dynamikken i den platten servert. Men i en vanlig oppsetning med rock'n'roll fiskeboll, så passer ikke 7 minutter barokkinspirert akustisk gitar inn, altså. Nei, jeg ser den. Godt, jeg kom på låta til Portishead, det var Glory Box, så sagt. Selvfølgelig. Men Simon, gratulerer, godt valg, og så likte jeg veldig godt at du fikk dratt inn i tekstlør og liksom det visste ikke nei for du, de som ser oss vi ikke ser oss vi har ikke merket noe, men de som ser oss vi ser at Frode begynner å flakke litt med øynene, og du ser liksom hvor påskelinken, Lars? Nå må du faen meg komme til påskelinken, nå må du ikke bare prate om Simon som du alltid gjør. Akkurat sånn var det. Egentlig holder jeg meg til å bare lete om alle muligheter. Er det påske? Litt sånn selv. Greit. Skal vi kanskje bare sånn kjapt
Ja, vi gjør, vi tar den. Ukas tips. Det var lenge siden, Lars. Ukas tips, vi har ikke hatt det på kjempe lenge. Det betyr ikke at vi ikke har hørt noe musikk som er verdt å snakke om. Jeg tenkte jeg bare skulle skyte inn at jeg har hørt, og er i ferd med å høre ganske mye på to plater. Jeg tar med to plater i farta. Det er en ny plate som er oppdaget ved en tilfeldighet fra Egon Holstad, altså en anmeldelse av Egon Holstad, av et band som heter The Men. Aldri hørt om. Må være litt vanskelig å google, tror jeg. Og ikke minst når albumet heter New York City. Det er altså fem ord som er utrolig lite Google-vennlig. Men det er skitten, deilig garasjerock-aktige ting som høres ut som det jeg spilte inn en gang på 70-80-tallet. God lyd likevel, men bare litt sånn skranglete og godt. Og jeg vet du liker den type musikk, Lars, så tenkte jeg, det kan vi ha med. Jeg har allerede tipset deg og Facebook-gruppa vår om det, så du har kanskje hørt om det allerede og sjekket det ut. Ja, og da sier vi navnet på den Facebook-gruppa. Den heter Vi snakker om musikk med ja. Lars og Frode. Så ja. Da kan alle gå inn og finne den på Facebook, for vi er ikke så mange nå. Og det er jo en gruppe der det er meningen at absolutt alle skal kunne komme med tips. Så fort du tipset om det, så gikk jeg inn og hørte på The Men og New York City. Her har du treffet bra innertier, Frode, så den er allerede tagget i den potensielle for årslista 2023-lista mi. Ikke sant? Og hei til Egon Holstad, som er ekspert på denne type musikk, føler jeg. Som jo også er grunnen til at jeg til syvende og sist via endte opp med å ha Gringo Bandido, garasjerockerne fra Halden, på toppen av 2021-lista, ikke sant? Ja, ikke sant. Så Egon Holstad, du er på en måte den store spindoktoren som styrer oss andre. Jeg er ikke bestandig enig med det han er opptatt av. Altid enig i hvordan han omtaler ting. Hvordan han skriver. Jeg er alltid enig for at han skriver så sabla bra. Ingen skriver bedre om musikk eller andre ting enn han. Og det andre bandet er et band som jeg snakket så vidt om før. Det er Lords of Altamont, som har kommet med en ny plate, som skal få lov til å kose seg i konkurranse med 2023 og resten av albumet som kommer i år, for det fikk jeg ikke med da jeg hørte dem første gangen. Da hadde de allerede gitt ut en plate foregående år, så jeg fikk dem ikke med i den der årets albumliste. Men de har gitt ut et album som heter To Hell With Tomorrow, The Lords Are Now. Og så passer det litt med Lords, ikke sant? The Lord, Lord Jesus og sånne ting. Jeg har ikke noe med det å gjøre. Men jeg synes det passer litt. Jeg synes det var en god titel. Mye lettere å google The Lords of Altamont, To Hell With Tomorrow, The Lords Are Now, enn The Men, New York City. Og The Lords of Altamont er jo også litt skranglete, men litt mer high-tech rock'n'roll, og med orgel og litt sånn småsykedele inni der, og som ordentlig har sånn godt digg driv, som jeg tror vi begge er veldig glad i. Når vi skal ha litt rock, så skal det liksom skal rive litt i musklene, altså, og sitte litt. Og der drar du altså fram, vi er bare i mars nå, du har dratt fram to kanonalbum der, altså, av ting jeg aldri hadde hørt om før, så der imponerte du Fossvold Gjørum. Det var deilig å få inn noen sånn på horisonten her, som kan allerede nå utpeke seg, synes jeg. For jeg synes, jeg slet litt grann i fjor, sånn, vi fikk jo til det, og det var jo bra det vi endte opp med, men det var ingenting som utpekte seg veldig tidlig som noe sånn kjempehøydere, men jeg føler at her har vi to konkurrenter. Godt levert. Ja, takk. Det var ukas tips. Nå tar vi nummer tre, og så tar vi lyttertipset etter det igjen. Så din nummer tre på lista, Lars. Det leder meg. Det er deg. Det er meg, sorry. Der ser du. Gå litt i sur. Ok, min låt er jo handler om påske. Skulle tro i hvert fall, for låta heter Easter. Og det er av et italiensk band, faktisk. Jeg tror det er det første italienske bandet jeg har snakket om i hvert fall. Ja, jeg tror det. Jeg tror ikke vi har snakket om noe andre italienere så langt. Nei. Vi skal ha en Måneskin spesial en gang, bare. Ja. Kanskje vi nevnte Måneskin når vi hadde Grand Prix-saken vår i fjor. Det kan hende. Ja. November heter bandet. Da er jeg ganske sikker på at det betyr november på norsk. Jeg har ikke googlet det, men jeg regner med det. Og det andre er ganske passende, egentlig, for det er jo litt den stemningen vi går i. Det er
altså de var jo på en måte et doom metal band, men det er de absolutt ikke noe lenger. Det er fra en plate som jeg har hørt ganske mye på. Og det er et album som heter Ursa fra 2016. Er det post-metal? Er det progressive metal? Ja, nå i den duren. Sånn type ting som du er glad i, Lars. En litt sånn slumrende vokal, litt sånn, nesten litt smådøll, men så kommer det inn en sånn støgg black metal-aktig en innimellom. Og mye melodiøst øs, pøs som går litt sånn opp og ned i tempo og intensitet. Ikke ulikt Harakiri for the Sky, Lars. Bare litt tammer, kanskje. Sånn hvis du, intensitet da, Harakiri for the Sky. Ganske massiv lydvegg hele tiden. Her er vi nok litt mer ned og leker med atmosfæriske ting. Og så er det litt mer vokalmelodi, for Harakiri for the Sky er jo mest av ja, støgg vokal. Altså, i den forstanden at det ikke er melodiøst synging. Jeg stopper der med sammenligninga. Jeg husker ikke at den låta her helt for Easter en gang. Det var helt tilfeldig at jeg oppdaget at den var fra denne plata, som jeg faktisk har hørt mye på. Og i 2016 da, jeg måtte gå tilbake og sjekke. Jeg putta den plata på 13. plass det året. Hvem var toppa det året, tror du, Lars? I året? 2016. 2016. Eller? Som vi akkurat har snakket om. Harakiri for the Sky med tre trauma. Det var mitt favorittalbum i 2016. Så merker du hvor dust jeg ble der? Det stod det helt stille. Ja. Ja, men du følger ikke med. Kanskje det var... Jeg satt og leste på internett på hva som blir vær i morgen. Og... Nei, det gjorde ikke det. Nei, ja. Jeg har ikke så mye med, men det var liksom interessant. Jeg må jo ha vært i den der fasen da jeg oppdaget. Jeg tipper at november dukket opp i Spotify-feeden min etter at jeg har mølhørt på Harakiri for the Sky. Det her er noe som ligner litt. Hør på det. Og det var helt ukjent for meg. Jeg har ikke hørt om den før. Men jeg liker den platen veldig godt. Det er vekst litt på meg. Så, og det låtene er også veldig sånn, litt lik. Men låta heter her altså Easter. Jeg husker ikke om det er nummer to eller tre, tredje spor på albumet. Og jeg regner med at her har du ikke noe forhold til, så du skal slippe å greie ut om det. Takk, men jeg er jo veldig glad i Harakiri for the Sky, som jeg har sagt før, sånn at jeg skal jo selvfølgelig sjekke ut november. Og så godt at de hadde laget seg en påskelåt, sånn at de kunne bli omtalt i denne podden. Dette har vi jo våre italienske venner nyte godt av, når vi jo lyttertallet stiger enormt. Det vil jeg tro. Og så tenker jeg, da er vi ferdig med den, nå tar vi våre nummer to, og så tar vi lyttertipset, og så tar vi nummer en, ikke sant? Fy søren, nå leverer du godt på programlederstolen. Ja, helt utrolig hva jeg får til nå, Lars, når du kjenner forhistorien min i dag, hvor jeg kom fra før vi begynte det her. Men, ja, hvor var du? Si det. Nei, jeg må jo ikke si det, men nå har jeg jo hintet opp. Nei, jeg var på sånn after work-samling med noen kollegaer. Skulle spise noen burger, og så kom det en planke med øl på bordet. Og da måtte jeg jo drikke av den, så sagt. Jeg har ikke drukket øl på kjempelenge, og det merket jeg jo. Så jeg måtte ikke bli hentet på bussen fordi at jeg var flatt, men det var fordi at jeg ikke kunne kjøre den bilen som sto der hjemme. Bussjåføren ringte. Du må komme og hente Frode skadeverk på bussen, så. Ja, han var ikke full av det, så vel. Neida, det var ikke så ille. Det var bare at jeg hadde nok promille til at jeg ikke kunne kjøre bil. Det var det. Ja. Men nå skal vi til nummer to, Lars. Ja, du, og da lurte jeg litt på, Frode, er ikke en overgang fra Harakiri for the Sky fra Østerrike til en helt annen fyr fra Østerrike? Og nå skal jeg snakke om en verden og en musikk jeg ikke kan noen ting om, folkens, men som jeg synes er veldig bra. Vi skal selvfølgelig til den moderne popmusikkens stamfar, Wolfgang Amadeus Mozart, og hans mesterverk
Han har vel nesten bare gitt ut mesterverk. Men Requiem in D minor KV626. Den låta, ja. Ja, men låta, for dette er jo et verk selvfølgelig, så låta som jeg først og fremst skal hente opp, heter jo Lacrimosa Dies Illa. Det er da del 1 av dette tre kvarters lange verket som består av 8 deler eller noe sånt. Og jeg kan ikke helt hvordan de delte inn disse tinga i disse gamle komponistene, men uansett, Mozart ble jo da født i 56 og døde i 91, og da snakker vi om 1700. Sånn at det er 1756 til 1791, så dette er vel da også den eldste vi har omtalt i denne podden til nå. Definitivt. Her snakker vi old school. Men han ble jo bare 35 år gammel, og det ante jeg ikke før nå. Det er mulig at jeg ikke har følt godt nok med på skolen, for dette hadde vi sikkert om i musikkundervisningen på skolen, da vi lærte litt sånn kjedelig teori. Jeg håpet liksom at vi bare skulle lære å klumpere på gitar og spille blokkfløyte, men det var litt sånn kjedelig teori. Så dette har jeg sikkert lært, altså. Men han ga jo ut 800 forskjellige ting, men han begynte vel, han var 7-8 år og satt og skrev ned, er ikke han som skrev ned alle stemmene på et sånt kirkekor han satt og hørte? Mannen var jo, må jo ha vært brutalt genial. Ja, den var han jo. Men uansett, jeg kan, som sagt, jeg kan ikke så mye om dette. Så Mozart skrev dette verket som sitt aller, aller siste på sin dødsmesse, og det er et av de mest mytomspunne verka i hele musikkhistorien. Visste du det, Frode? Nei. Nei, Requiem in D minor altså. Fordi at den er bestilt av en anonym oppdragsgiver, og han rakk jo aldri helt å fullføre den. Den ble framført av de nærmeste rundt sykesenga til Mozart, visst nok. Den var uavsluttet ved Mozarts død, etter han skisserte da Lacrimosa, den som jeg skal prate om nå. Og så er det litt uklart hvem som faktisk fullførte verket. For noen har fullført det for han. Han har på en måte bare etterlatt seg litt skisser her. Men dette, folkens, kan dere lese mer om på internett, for her kan ikke jeg sitte og late som jeg kan nå. Dette har jeg hentet fra internett, så kan dere gå inn på internett og lese enda mer enn meg. Grunnen til at jeg nevner denne, for jeg tror ikke nødvendigvis det er om verken Jesus, for dette er jo, Requiem er jo i den katolske kirka en sånn messeting, og det er vel ofte messe for de døde, så det trenger ikke nødvendigvis være Jesu død eller noe annet, men det er jo en katolsk messe. Men når jeg vokste opp, så sto jo alltid P1 på radioen. Altid. P1. Døgnet rundt. Jeg vet, skrudden la på natta faktisk, men den sto på fra pappa sto opp i 6-draget til sist man gikk og la seg i 11-draget. Og når vi kommer til påske, så slår jo disse messene inn, da sender jo sånne der messer fra Paulus katedraler og St. Peters kirker og you name it. Og da kommer det jo, da er det jo ofte framførelse i disse litt store katolske kirkene, så er det jo da framføring av sånne verker. Og jeg kan ikke si om det nødvendigvis var Requiem in D minor, men den har brent seg veldig fast, for den finnes jo selvfølgelig også i Gudfaren-filmene. Så finnes jo denne låta, Lacrimosa Dies Illa. Og den handler jo på en måte om døden. Og jeg er ganske sikker på, når jeg har hørt gjennom hele nå, alle 8-9 der, jo, det er dette jeg har hørt på radioen da jeg var liten. Også, det er i hvert fall Mozart, og det er jo da symfoniorkester, det er kor, det er så enormt stort, og det minner meg om da jeg tuslet rundt hjemme og P1 plutselig sto på, du vet, monohøytaler på en liten sånn der FM. Ja, ja, ja. Så når jeg nå har satt meg ned og hørt på dette i hodetelefoner, og ikke minst på mitt litt store stereoanlegg nede i stua, på Tidals fabelaktige hi-fi-kvalitet. Og kjære vene, hvorfor hører jeg ikke mer på klassisk musikk, Frode? Altså, det er et enormt verk. Det er enormt. Altså, hvis du hører på dette her på et litt godt lydanlegg, og det ikke rører noen ting inni deg, ja, da er du steindev. Da er du enten psykopat hvis du er i livet og ikke det rører noe, så er du psykopat. Hvis ikke, så er du faktisk dev når du hører det. Sånn som Mozart fikk det på dødsleie og deva. Han hørte jo ikke nettopp. Ja. Ja, det er en påstand. Ja.
Jeg har bare sagt det, ja. Ja, det er en påstand, og den, det passer bra der. Ja, du er steindev, du er død inni deg, hvis du ikke blir rørt av å høre på Requiem in D minor, spesielt åpningsdelen som heter Lacrimosa Dies Illa, men hele smerla, og nå skal jeg se om jeg finner de andre titlene, da har vi jo Domine Jesu Christ, selvfølgelig, Hostias et preses, Sanctus Benedictus, Agnus Dei, og til slutt Communio Lux Aeterna, og dette er jo noe latin som sikkert betyr død og glede og forsakelse og evig pine eller et eller annet, men det er altså helt enormt. På spillelista så legger jeg inn da tagninga til det lituanske RTV, hva man det er for noe, men de synger og spiller fantastisk flott. Og ja, Mozart altså. Jeg skal høre mer på Mozart, og mer på Mozart i god på gosseranlegg. Jeg har falt ned i de siste par ukene i forberedelsen til denne podden, i denne gryta det står Mozart på, og det er en ellevill gryte altså. Det er jo helt fantastisk at vi begynner å dra inn klassisk. Nå har vi så vidt leflet litt og dratt litt jazz. Vi har dratt inn litt blues her og der. Nå kommer klassisk for fullt. Ja, nå bare fortsette utover. Hvilket verk av Beethoven fra perioden da står ikke best? Det blir nye episoder på Lars og Frode snakker om musikk. Apropos Beethoven, det sto på internettet at Beethoven, for han kom jo rett etter Mozart, en ung Beethoven reiste visst nok til Salzburg for å, i håp om å få møte den o-store Mozart, men det er aldri bekreftet at de to faktisk møttes. Så vet du, det er litt sånn sladder fra sent 1700-tallet der, altså. Ja. Og så leser jeg at det sannsynligvis ble fullført av to av Mozarts elever på oppdrag av enka, Konstanze. Ja. Helt rett, for nå har du følt min oppfordring, Frode, om å gå inn og internette deg selv for å finne ut av dette. Ja, nettopp, og det bør vi alle gjøre. Men mitt nærmeste forhold til Mozart er egentlig filmen Mozart, altså Amadeus, mener jeg, om Mozart. Ja. Veldig, veldig bra film. Og så har jeg, for ikke alt for lenge siden, sett teaterstykket Amadeus, som gikk her i Trondheim på Trøndelag Teater. Fantastisk stykke. Og både der og i filmen, så sagt, så er det jo Amadeus. Men hovedsakelig Antonio Salieri, konkurrenten til Mozart. Ja. Den eldre, som liksom var kongen i byen. Og så kommer det der jyplingen Mozart inn fra sidelinja, og er bare så mye flinkere. Og hva gjør det med en mann? Jeg kan tenke meg at når det kommer et sånt geni inn, jeg kan jo se for meg at det skaper intriger, altså. Det er det første jeg tenker på når det er Mozart. Det og geni. Ja, geni og... Jeg liker jo Beethoven bedre, men Mozart, ja. Ja, jeg kan ingenting om dette, Frode, så jeg har ikke peil på hvem jeg skal... Og Vivaldi, var ikke han flink? Jo, sikkert. Og Johann Sebastian Bach var jo en som Mozart så veldig opp til, så han er jo flink. Men jeg vet ikke. Jeg bare konstaterer at klassisk musikk, og ikke minst... Undervurdert. Undervurdert. Fryktelig undervurdert. Er det det? Er det ikke undervurdert? Nei, kanskje det er vel den musikken som på en måte er mest høyaktig av alt, men... Kanskje rocken er undervurdert, ja, det vil jeg si. Ja, det vil jeg sagt. Men den stemninga, det rommet, det universet som denne musikken gir meg når jeg setter meg ned helt i fred og ro, setter på dette høyt, og det sakrale, og der vi inne på det vi sa helt i starten her, dette er han ateisten som bare tar inn over seg dette utrolige hva de religiøse tonene og stemningene gir, for det er helt fantastisk, og så er ikke jeg så opptatt av akkurat at det er religiøst, men det gir noe til det. Det klarer å lage noen stemningsbilder som er helt enorme, og det bare er å nyte og takke Wolfgang og gutta, for den gang var det bare gutta selvfølgelig. Vi godtar den, Lars. Takk. Godt jobba. Takk. Å dra inn Mozart, det må være innenfor. Amadeus, Amadeus. Ja, det er en annen låt, ja. Og så skal min nummer to, da, det er også en låt som heter Easter, faktisk. Og som er
oppdager, altså den låta oppdager jeg da i draget inn mot episoden her. En låt som jeg ikke har hørt før, av et band som jeg har vært glad i ganske mange år, fra en plate som jeg aldri har hørt på, selv om jeg har vært glad i bandet. Det er låta Easteria av Marillion. Også for dem som ikke vet hva Marillion er, liksom hovedbandet bakom liksom, den nye prog-rock-bølgen på 80-tallet, som var litt mer melodiøs og tilgjengelig enn de holdt på med på 70-tallet, der med Yes og King Crimson og Genesis og sånn, som jo var ganske sære greier. Marillion var ganske mye mer tilgjengelig. men den slo meg altså som en slegge når jeg hørte den. Jeg bare tenkte, wow, wow, derfor jeg liker Marillion, ja. Stemmer det. Det er en sånn klassisk, i anførselstegn, ny Marillion. Fordi i 1989, som er albumet herifra, låta er fra albumet Seasons End fra 1989, da kom det inn en vokalist som heter Steve Hogarth, som vi ser på godt trøndersk, som hadde en veldig mjuk og varm vokal. Han overtok jo vokaljobben fra mannen med det lite elegante navnet Fish. Fish. Han var jo en ganske teatralsk vokalist, som tenk Peter Gabriel på 70-tallet der, i Genesis. Forholdsvis god vokalist for så vidt, men Hogarth var en litt sånn mer vanlig og bedre vokalist, vil jeg si. Og så er det her en mer melodiøs sang enn det jeg vant til at Marillion ble, da, med han nye og på en måte bedre vokalisten enn det Fish var. De var mer melodiøs før Hogarth kom inn. De ble litt mer sånn, ja, nå skal vi virkelig progge, og vi skal ha sånn... Det var frustrerende egentlig med hvordan det ble, fordi at de ble litt sånn kjedelig band, på et vis. Men her er førsteplata, og da er de litt i den gamle stilen, og så ga de ut en plate i 93, tror jeg, som er litt, nesten litt sånn U2-aktig, så da er de ordentlig på oppsving. Og så gikk det ned i drøsja. Men de er alltid veldig gode til å spille. Og så, for meg da, Marillion, det er hovedsakelig. Altså den fantastiske gitaren og gitarlyden til Steve Rothery. Han er vel en av de fineste gitaristene jeg vet om. Han har en så nydelig tone. Teknisk, ja, men det er... Han har en sånn klang som ingen i rocken ellers har. Akkurat den, vi har snakket om den godeste Pink Floyd-duden, at han har en sånn tone som er helt sånn unik, ja. Klangmessig. Vi har snakket om Mark Knopfler, Dire Straits. Han har en sånn litt mer sånn teknisk stil, men også en sånn tone. Så kan vi jo snakke om Eric Clapton og alt det greiene. Men Steve Rothery, han holder oppi der, altså. Og min favoritt gitarist ellers er jo Eddie Van Halen, som sagt, det har vi snakket masse om. Men han var jo en teknisk, briljant gitarist. Og hadde mange forskjellige toner. Han leket med mange forskjellige typer toner, og han var jo veldig opptatt av lyd. Steve Rothery, han har bestandig den samme klangen. Og det er hjertet hele det bandet her. Og det her var den første singelen fra det albumet. Ble skrevet av den nye vokalisten, som etter han ble inspirert av et besøk i Belfast i 1984, og et dikt av den irske poeten William Butler, Yeats, som ble kalt Easter, og det var fra 1916. Så sangen handler om konflikten i Nord-Irland, egentlig, da, og håpet om fred og forsoning. Og så ble sangen, altså introen til sangen, ble spilt inn i en kirke. Oh. Så da har vi jo hele den... altså det miljøet der da, og låta heter Easter. Jeg er så glad for at jeg fant den låta her. Nå skal jeg inn og høre ordentlig på Seasons End, og liksom ordentlig nyte det nydelige universet Marillion skaper på sitt aller beste. Jeg håper at resten holder oppi der, og så anbefaler alle som kan er litt nysgjerrig på progg, og begynn på Marillion, ikke begynn på 70-tallet. For da, det er liksom lettere inngang, føler jeg. Så det er min største anbefaling i dag av rene påskelåter.
som ikke handler om påske, men ting som skjer i påska, kanskje. Ja. Det er ikke et påskeopprør, er ikke noe sånt som er i Nordirland, jeg husker ikke helt ennå. Ja, er det den Sunday Bloody Sunday intervju 2, eller? Som er samme ulla? Eller det, det? Nå stryker nå? Vi historie her, Frode. Uff, vi er så dårlige på akkurat der. Vi googler mens du forteller om hva du tenker. Du, for jeg gikk jo også inn på min prefererte strømmetjeneste og søkte på først påske, fant litt ymse, og så søkte jeg på Easter, og da kom jo Marilyn-låta opp. Så den har jeg egentlig... notert meg ned på den spillelista min, så jeg du hadde den så høyt opp, så da har jeg ikke giddet å gått noe videre med den på mine boblere, for der hadde den fortjent en plass, for jeg helt enig med Frode. Den nydelig, men jeg synes kanskje, da vi inne på det vi kanskje avsluttet sist, at den litt kjedelig. Oh, ja. At den blir litt for sånn, litt for strikt på en måte, men den jo alldeles nydelig, så jeg skjønner alt du sier, og jeg egentlig helt enig med deg. Og så har ikke jeg noe forhold til bandet, men Nei. Låta har jeg sittet og hørt litt på siden det heter Easter. Og jeg kan ha det, som vi sier på Sørlandet. Jeg kan ha det, ja. Påskeopprøret, ja. Det var jo, Gull. Det handler om påskeopprøret. Irland 1916 mot det britiske styret. Så det stemmer i hvert fall. Men ja, det ikke det YouTube om. Nei, for det 1972. Nei. Helt rett. Ja. Ok, da fikk vi redda inn den. Men da, Lars, da går vi til ukas lyttertips. Og så skal den musikken gå ned sånn. Ok, jeg har ikke lagt inn at den feder seg ut seg selv. Det må jeg gjøre på et eller annet tidspunkt. Jeg glemmer det. Ok, ukas lyttertips er jo en tips vi får inn fra deg, kjære lytter, på Facebook, på Instagram, Facebook-gruppa, på mail, larsfrode@gmail.com. Vi får en del mail fra band som ønsker å være med på podden. Det føler jeg vanskelig å få til, Lars. Hvis vi skal ha gjester, så vil jeg ha lyst til å begynne i en annen ende. Og det minner meg litt for mye om da jeg var panoramaskribent, og det røy inn med folk som ville at jeg skulle skrive om dem. Eller sånn. Da blir det litt masete. Det er ikke noe glad i. Så, men vi har jo allerede snakket om et band som vi fikk tips om direkte fra. Så at, det kan jo skje, men dere får ikke være gjesten eller første, vil jeg si. Nei, men vi må bare si tusen takk, for vi synes det er veldig stas å få disse e-postene, og så der det faller seg naturlig, så vi vil selvfølgelig omtale dere med gode ord, der det er fortjent, og der det faller seg naturlig, og et av bandene har vi jo allerede omtalt med veldig, veldig gode ord, og de har, og da kan det være en sånn liten, en liten sånn påske, hvem skal vi høre på? For da kan jeg si, at de som har hørt litt på Stjernepose, kan jeg si at siste uka nå, senest i dag, torsdag 30.3, så hadde de besøk av representanter fra dette bandet, så Totto og Kjartan er også veldig glad i dette bandet. Hvor skal vi reise i vår lytting denne uka da? Ja, og det er en ny single ute, og det er litt sånn pop-punk da, kanskje? Like godt. Og det er veldig bra. Ja, ukas tips er fra Toffe 50, som på et eller annet tidspunkt ga oss tips på Spotify faktisk, for det kan du også gjøre hvis du er en Spotify-bruker, så kan du både se oss på video og gi tilbakemeldinger direkte i appen. Det er jo snedig hvordan de begynner å pushe mer og mer inn på podcast. Vi publiserer jo også via Spotify. Det er ikke så nøye for deg, men det bandet vi skal snakke om og platta vi skal snakke om er altså bandet med det morsomme, bra og litt irriterende navnet Yo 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 Acapulco. Og jeg må jo si at jeg føler det oppsummerer musikken litt og er Lars. Det her er et album på band du har noe forhold til fra før. Nei, ikke utenom at Toffe er jo min kamerat. Ja. Sånn at han heter egentlig Thor Fredrik og er fra Sandefjord, så er en fyr jeg har kjent i 30 år av livet mitt nå. Så jeg har jo, han har jo nevnt det, men jeg har nok aldri blitt helt kommet meg inn under huden på Yo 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 Acapulco, men jeg har så vidt sneia bortom det da, vet du. Ok. Hva tenker du da om denne plata? The Plumeløk Experience, jeg synes det er jo helt umulig å uttale.
Det er helt umulig. For, først og fremst så er vel bandet, for først er norsk. Ja. For andre så er det vel nedlagt allerede, er ikke det? Altså på en måte de Rise and Shine også er i... på et vis ferdig, det ikke det, tror jeg. Jeg har gjort litt dårlig research på bandet, men jeg har hørt gjennom plata fra A til Å fire ganger nå. Første gang så satt jeg og tenkte, uff, dette var jo litt sånn rart, halvræl, men så har den altså vokst på meg. Så nå er jeg der, Frode. Denne plata, den skal jeg sette på når det blir, nå har det jo snødd så, over alle hever her på Sørlandet i dag, sånn at trafikken har stått og alt det der. Men når sola smelter snøen, og jeg skal ut med en liten pina colada ute på terrassen, så skal jeg sette på Yo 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 Acapulco, for det har en sånn beach, litt sånn der alternativ. Dette er de som startar opp en pub där det är lite som bara sån raska sammen fra alle prestegjeld interiör inne i puben. Ja. Og så får du noe sånn der drinker med noe rare strå og noe paraplyer og et eller annet tjafs slengt på det og så er det en sånn lugn chill vibe ville de sagt, stemning ville jeg sagt det er det jeg opplever med dette her er jo altså, det er jo sånn der liten gitar som da heter ukulele det er noe kazooer som kommer inn på tampen der og det er en litt sånn jeg fikk en ikke musikalsk nødvendigvis, men vokalt så fikk jeg litt sånn Bell og Sebastian-feeling av han mannen i Bell og Sebastian, og også litt den der nedtonet, dempet måten de framfører en del av låtene på, men så er det også, glir de over i nest siste eller tredje siste låta, er jo en sånn lang 10-minutters sak, med sånn der nesten crescendo av noe bare helt kaos. Så det er weird in a good way, som jeg ville sagt på godt norsk. Og den har vokst på meg, og den fortjener en plass i chill-loungen. Selv om det ikke så chill-musikk, så er det fortjener en liksom lugn terrassekos med drink. Ikke med øl, nei. Passer ikke til øl i det hele tatt. Da skal det være rart øl i så fall. Veldig rart øl. Og jeg tenker på en drinken, vi fikk til å vite helt sikker på hva som er oppe i drinken, men jeg klarer det. Nei. Og den virker sannsynligvis. Ja. Og jeg, da har jeg en liten historie om det, for jo. Den der... Ja, eller et eller annet sånt. Violent Femmes, du snakker om. Violent Femmes, jeg snakker om, ja. Jeg var på Bali i 2000, så 23 år siden var jeg på Bali. Og da fikk vi noe drink. Vi er nok ikke helt sikre på hva som var oppe i den drinken, men det virka. Det var god stemning, sier. Ja, du kjøpte det helt noe sånn der... Surprise! Ja, det var noe sånn surprise! Og det virka som om hjernen løsnet fra hodet, og så bare fløyt rundt der oppe. Så du var ikke full, men du var på en måte... Det var noe mer enn alkohol, da, skjønner jeg. Jeg lurer på det. Jeg lurer på det. Men uansett, den hadde passet perfekt til Yo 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 Acapulco-musikken, da du sitter og gynger med. Altså, jeg er sikker på at det her bandet var innom før eller siden på Kroa i Bø, men som jeg ikke var og så. Men jeg klarer ikke å erindre spesifikt når eller hvordan, og det var nok før de ga ut og platet sånn. Og jeg vil gi deg kredd for at du har hørt på det fire ganger. for meg da, så er det litt sånn... jeg tenker, hvis det her hadde vært på norsk, så ville jeg sagt at Yo Acapulco kanskje ville vært et av de største bandene vi har. På alternative bandene vi har. Og fortsatt eksistert. For det er litt sånn, må det være liksom sånn tullengelsk? For jeg er jo tvil om at, vi vet jo Lars, at jeg har store, store problemer med tjukk norsk-engelsk uttale. De gjør jo et nummer ut av å snakke om at det synges, altså i noen sånn presseskrivesang, om at det er tjukk aksang. Ja. Og da er for meg, da er det tull. Da er det tullete. Og jeg skjønner jo ikke hvorfor folk liker det her, men jeg blir litt irritert. Og det er tull på feil vis. Det er akkurat som man omfanner det
ikke, man omfanger det ikke helt, man gjemmer det litt sånn ironisk distanse. Ja, ja, hør på oss. Og så jeg litt på tull. Men vi mener egentlig på ordentlig. Men så jeg, nei, nei, jeg litt på tull. Nei, ja, det ser seriøst. Nei, ja, det egentlig ikke det. Og jeg er helt ærlig på at jeg kan selvsagt ta fullstendig feil. Det har jo skjedd mange ganger før. Og at det her er på 100% alvor, det er full innsats, det er liksom, vi har lagt vår sjel i dette her, og alle tekstene er men og er noe dybde i som er vanskelig for en simpel bondesønn fra Nord-Trøndelag å forstå. For jeg opplever som utgangspunktet veldig gode ideer. Det er en nydelig produksjon. Å ja. Godt spilt. Tidvis ekstremt fengende. Men jeg føler at det følger gjennom, for at liksom man ikke går ordentlig inn i det. Men man går jo ordentlig inn i at det tuller, altså liksom tjukk, follow the beat, down to the beach, where 10,000 lovers meet. Liksom det åpningsbordet, 10,000 lovers, part 2. Ja. Og der er den der, vi tuller litt. men igjen, jeg er kanskje helt på jordet, og at det er min forutinntatthet som ødelegger. Can you mingle with the bangles on the bus? Stop. Som han synger også. Og så kommer jo i en av låtene her, så kommer det plutselig en sånn Wicked Game der, og så det som er så bra med den er at de fortsetter ikke, da spiller melodien litt sånn Wicked Game, det var briljant akkurat der. Ja, for det er lekent, ikke sant, det er lekent, men det er lekent på noen måte som jeg føler at de tuller, men ikke tar den, ikke omfanner tullet sitt, at det er liksom, ja, du skal ikke vite helt, men ok, det er veldig urettferdig, jeg vet det, men jeg fikk sånn, nei, det her kan jeg ikke høre på, for jeg blir irritert av det. Så, men du gikk jo gjennom det, og liksom er det fortsatt. Jeg kårer dette til et perfekt lyttertips, for det splitter redaksjonen, og det bedre enn det, og det viser jo bare at musikk, er jo, da er vi inne på det vi har prøvd å predikere i disse påsketider. Ja. Vårt ord er jo, musikk er din egen, folkens. Du må ikke høre på oss og si at, nei, Lars og Frode synes det er bra, dermed er det bra. Nei, du skal bare la deg inspirere til å høre på det. Synes du ikke det var bra, gå tilbake og hør på det du synes er bra. Det viktigste er at du hører på musikk, for det er bare du som kan vurdere hva du synes er bra. Og musikk skal jo bygges ut av glede, og glede bygges ut av musikk. Ja. Som Lill Innfors, eller hva det var, sang. Eller var det Lill Babs, de to? Er det samme person? Det var Lill Innfors i så fall. Ja, nei, men jeg synes jeg er helt enig. Godt tips. Det splitter, og jeg er ganske sikker på at mange er uenige med meg i det, min forutinntatthet her. Også jeg hyller jo at man leker seg med musikken. Jeg misforstår meg rett. Det er bare at syng på norsk, da har jeg vært helt med. Hvis det her var Lars Lillo som sang, da har jeg vært med da, selv om jeg ikke liker han sånn vokalen hans. Men da hadde det vært noe greier som skjedde. Men lå det ikke to album til ute på strømmetjenesten der? Jeg har ikke hørt på de altså. Nei. Så jeg må jo bla meg kjapt gjennom de og høre, men neste gang Toffe kommer, så skal jeg sette på en Yo-Yo-Yo Acapulco spilleliste til den, da blir jeg glad. Og beklager til deg, Toffe Fanti, at jeg på en måte rakkene, men gjorde ikke det. Du hørte det jeg sa. Veldig god produksjon. Nydelig. Godt spilt. Tidligvis veldig fengende. Byggeklossene her er her. Men, oi, det ramlet han sammen. Det kom en hele seksåring og kastet til siden av byggeklossene i sin alt for lekende oppførsel. Eller kattunge som jeg har hatt i huset da. Ok. Apropos kattunge, det er jo ikke helt ulikt når Katzenjammer skrangler på sitt mest skranglete, så er vi er litt inne bare sånn for å prøve å beskrive det, hvis dere overhodet ikke skjønner hva vi snakker om til nå, så er det skranglete, men nei, seriøst. Ferdig med det, vi går videre. Nå må vi være effektive, vi må avslutte før det blir for sent i huset. Da er vi klar for din nummer 1, Lars. Min nummer 1, Frode, og da skal vi til Patti Smith og en låt som for tredje gang i dag heter Easter. Du tok den, ja. Yes. og den er fra plata med navnet Easter fra 1978, Patti Smiths tredje plate. Og du, Frode, var ikke forrige episode du pratet om Patti Smith? Det er litt lenger siden, men det var i vinter, Det var i vinter, Det går i surr. Og da avslørte jeg, jeg har vært på konsert med Patti Smith, det har jeg selvfølgelig, men jeg har ingen forhold til Patti Smith i det hele tatt. Så, nå skal dere høre noe gøy, kjære lyttere. Oi, historie.
Nei. Jo, ikke historie, men en slags historie. En gøy ting, som da at denne podden handler jo på en måte om å inspirere dere der ute til å høre litt på musikk, inspirere hverandre. Men denne gangen så endte jo dette med å inspirere meg selv, fordi at dette en låt jeg aldri i mitt bare liv har hørt før for 4 dager siden. Akkurat som du hadde opplevd, Frode. Og det jo det som så gøy, at her gikk jeg inn på Tidal, søkte på påske, fant, åja, Lillebjørn Nilsen har på, ja, den har jo han og sånn, ikke sant? Søkte jeg på Easter, og så, ja, Patti Smith, jo, men jeg liker jo Patti Smith, eller sånn, det lille jeg har hørt, jo ikke gærent, så jeg markerer den, legger den inn i spillelistet, hører igjennom. Og når jeg kom til den, så var det som tida sto stille. Det altså, ja, jeg har blitt helt oppslukt av låta Easter av Patti Smith. Den har gått, jeg har sikkert hørt den 20 ganger på de 4 dagene innimellom alt annen musikk jeg måtte prøve å høre på eller sånt noe. Det helt vilt. Så her har altså podden endt med å tipse oss selv i forberedelser til vår egen sending, og da tenker jeg at da sirkelen fullendt her. Det en veldig, veldig messende, enkel, repeterende melodi. Og den veldig, den har en vokal som gnager seg veldig inn. Altså Patti Smith som i starten synger veldig, veldig sånn direkte, men samtidig litt sånn sårt, men du får det veldig, veldig inn. Og så hele melodien, og det det som gjør den så unik og kul i mine ører, den på en måte litt off hele veien. Det høres, det noe som ikke helt noe toner, det henger liksom ikke helt, men det det som gjør den så perfekt. Og gjør den så magisk, og så ender den etter 5,5-6 minutter, så ender den altså i et crescendo der med sekkepipe, kjerkeklokker og en melodi og vokal som fader ut, og da har Patti Smith i beste Patti Smith-ånd hatt spoken word siste gode minutter av låta. Og denne mixen her, som traff meg helt, jeg var helt uforberedt over at dette var det var, Og jeg satt fra de første 3 sekundene, så skjønte jeg bare, denne låta her, den midt i hjertet mitt. Og jeg klarer ikke å forklare det på en annen måte enn det jeg har gjort, og jeg skjønner ikke helt hvorfor den av alle treffer meg så, men den bare traff meg bang rett i hjertet. Så jeg kaller den et mesterverk. Umiddelbar elsk, og måtte bare fra intet rett opp på førsteplass. Easter, og jeg har ikke tekstanalysert den som den faktisk, men hun synger jo om Sunday, Easter Sunday, så går i tur og sånt, så det sikkert noe jesuansk, altså, men jeg rakk aldri å sjekke det ut, jeg har bare sittet og hørt på den i stedet. Så, Patti Smith, Easter 1978, daggeren dundre altså. Jeg var i akkurat samme situasjon som jeg hørte en låta for første gang, fordi det kom opp på akkurat samme vis. Jeg også tenkte, åja, det så bra Patti Smith kan være, ja. For at mitt forhold til det, jeg leste jo som sagt biografien hennes, og derfor det kom opp. Og så hørte jeg litt på Patti Smith, og så fant jeg ut, nei, jeg ikke så glad i Patti Smith. Av det jeg da satt med det og hørte på. Jeg hørte på debutalbumet og sånt som skulle være så veldig bra. Den låta her, det traff meg litt på samme måten. Det ble ikke med på min liksom, topp 5 og oppe i lista. Det kunne nok ha vært det hvis jeg hadde hørt litt mer på det. Men jeg skjønner veldig godt at det traff deg, Lars. For her vi rett i melankoliens kjerne. Det er sårt, det skjevt. Og jeg liker også veldig godt. Og jeg ble sånn, ja, som jeg sagt, ok, greit, notert. Den jeg med på. Og jeg liker veldig godt. Det er en veldig annerledes låt. Ja, veldig annerledes. Den virker liksom litt, den skal liksom være ganske standard, men så er den ikke. Det er noe, det er noe off, som du sier. Og så er den jo fra det samme albumet som Because the Night, som den store hiten hennes. Because the Night Belongs to Lovers, som en helt annen låt, skrevet av Bruce Springsteen. Helt annen låt. Som motsatte felt av en låta her. Så det veldig snedig hvordan to så forskjellige låta hamner på samme album, vil jeg si. Nei, men det var godt valg, Lars. Den, ja, takk. Den støtter jeg fullt ut.
Og så er det så gøy å bli å finne helt nye ting i søken i et litt åpent sinn, åpent søk, så kan du finne gull, folkens. Det var mitt neste poeng, at når vi har hatt litt rare temaene vi har hatt i vinter, som har vært litt sånn med mat og kulde, og så har vi hatt litt sånn slått det med de standard greiene våre, som er årstall og sånne ting, men akkurat her dukker det plutselig opp ting da, ikke sant, som du ikke ville ha funnet ellers. Fordi at du tar det inn på en gang hvis du må gå litt research og tenke litt mer enn bare å søke opp et år eller en artist på en bokstav. Altså det var snedig. Jeg håper vi kan inspirere flere til å ta den inngangen til det og gjerne da, tipse om hvordan vi kan løse det som ikke bare handler om beste bassist og sånn liksom, typiske ting. Så, litt sånn gøy, skjev inngang, det gøy. Ja, veldig bra. Ok, da skal vi ta for oss min nummer en, og så skal vi ta noe det vi har av boblere etterpå. Vi skal til en låt som er av et svensk band som heter Immanuel. Altså, ikke Immanuel, men Immanuel. Og låta heter Conquistador, er fra albumet In Passage fra 2011. Her er nok det eneste innslaget på lista mi som er at jeg er ganske sikker på at bandene har et kristenreligiøst grunnlag for det de driver på med. For jeg mener at jeg har fått med meg at de er egentlig litt sånn kristent band sånn i fundamentet. Men det kommer ikke, det synges ikke om Jesus og His Lord og Holy Spirit og sånne ting. Men det er noe med, noen band er litt sånn flinkere til å inkorporere det åndelige i musikken sin litt mer subtilt, så det er helt greit for meg. Så lenge vi ikke driver med preaching. For det er det verste jeg vet. Åndelighet er jeg 100% for. Ikke preaching. Det gjør ikke Immanuel heldigvis. Og sånn sett så er kanskje det her minst påskerelaterte låta jeg har i dag. Som fra låtas ståsted. For jeg finner ikke noe sted det handler om påske i teksten, eller noe sånt. Men, den minner meg jo om påske. Det minner meg om påskeferien som godt voksen ungkar på besøk hjemme hos mamma og pappa i Grong. Kanskje sittende i lenestolen oppe i andre etasjen der, med et godt vinglass, kanskje mitt tredje vinglass, sånn i 12-tida, hører på musikk. Da er det godt å høre på musikk. Lyttende til dette albumet her. Og det er jo et lengtende album som spiller mye på ensomhet, vil jeg si. Og når man er ungkar, hva er man da? Jo, da er man litt ensom av og til. Og det er man kanskje som skilt også, Lars. Vi skal ikke pirke for mye i det såret, men, men du kjenner sikkert litt igjen konseptet. Yeah! Ja! og det her er en låt som jeg er utrolig glad i. Det er en praktfull låt med store bokstaver jeg skrev, som jeg elsker av hele mitt hjerte. Jeg har hørt den igjen, nå har jeg hørt den 3 ganger i uka her, om ikke 4, fortsatt når jeg kommer på, så blir jeg sånn, der var den, ja. Det er en inderlig, varm og oppløftende i sin sørgmodighet. Det er jo litt sånn, altså, for alt jeg vet, du synes det er for flinkt, for alt jeg vet, men det er dagens beste låt for min del. Og så lurer jeg litt på, for jeg begynte å kikke litt på teksten igjen, man kan jo tolke det litt på Jesus på korset lel, for det er en tekstlinje her som heter «You've reached your top, alone you fought your war, despite your strength, all you conquered turns to dust». Man kan jo dra det inn, så kan man jo si at ja, men det som skjedde etterpå med Jesus, sånn var at det plutselig ble noe stor religion av det. Men man kan jo, hvis vi skal gå inn i noen religionsdiskusjon her, så kan man jo si at var det egentlig det Jesus ville? Ville han lage en religion? Jeg er ikke sikker på det her, Lars. Jeg er ikke sikker. Jeg tror kanskje noen bomma der. Ja, nei, men altså, hvis han var Guds sønn, Frode, så hadde vi kanskje ikke noe valg. Kanskje faren hadde pekt ut kursen for den. Ja, det kan jeg ikke sikker på. Pappa, jeg vil ikke. Oh, fuck off. Go down there, son. Hey, lad. Down to the humans you go. Puff, og så sparker han ned. Always look on the points.
For det var noen som påpekt det kunne vært den. Det koblet ikke så mye på påske, for det tror jeg var en annen kar det, du som påpekte det. Always look on the bright side of life. Det handler nok ikke om Jesus. Nei, den handler jo om Brian. Det er jo livet til Brian vi følger der, som er noe helt annet enn Jesus sitt liv. Ellers ville jo vært ganske så, ja, hva heter det for noe? Blasfemisk, ja. Blasfemisk, at du håner kristne, men det drev jo ikke Monty Python med. Nei, den ble jo ikke sensurert, den filmen, fordi den var blasfemisk. Nei. Overhovedet ikke. Det er bare tull og det er fake news, som gamle presidenter ville sagt. Absolutt. Så, Emmanuel Conquistador, du vil høre den i spillelista. Jeg er ganske sikker på at du vil være enig med meg, du Lars, andre som hører på, at det her er en veldig fin låt. Det er en setten på slutten av kvelden, når du skal avslutte, og du er litt sånn melankolsk hjørne. Kanskje sammen med da din toppliste Patti Smith Easter, kanskje skal selveste Patti Smith avslutte kvelden, det kan gå til, det skal jeg ikke si noe på, så da har vi fanget min nummer en i hvert fall. Og der igjen, Frode, du har en egen evne til å dra ting opp av den trollerihatten din som ingen i publikum har hørt eller sett noe til før, og som vi gleder oss til å sjekke ut. Nå dro du opp, nå tenkte jeg, nå kommer en kanin. Neida, da kommer det fargesprakende kakadue som jeg aldri har sett maken til før. Wow! så dette gleder jeg meg til. Du selger det godt inn, og så har jo jeg lite, med unntak av, nå har jeg to dager på rad kjørt til Egersund, bare fordi jeg har fått nytt batteri i batteribilen min, helt gratis. Ja, derfor, ja. Ja. Og da har jeg kjørt gjennom bygda Moi, som jeg snakket om før, og apropos kristen-religiøst grunnlag, så med unntak av Nikolaisen-slekta, som kommer fra Moi, altså da snakker vi om alt fra Kvelertak til Elvira, til Hilma, og så videre, og de har jo gjemt sin kristne bakgrunn godt, i hvert fall mange av de, så har jeg veldig lite kunnskap til sånne band som kommer fra de kristne. Men det er jo en kjempestor musikkindustri, spesielt i Ameriken, dette av kristne rockerne. Men jeg gleder meg til å høre det, og jeg tror ikke dette er like kristen som noe av det kristne rocken vi hører fra Amerika, altså, for det er jo på en måte et slags sånn meta-univers av den vanlige rocken. De er på en måte bare en helt egen ting, som er dritsvært. Men jeg vil ikke tromme veldig hardt på at de identifiserer seg som det. Men det er jo, altså, jeg har jo ikke sagt om sjangeren, det er jo sånn, litt sånn drømmepop, post-rock-aktig band, da, men vokal. Så det er alltid veldig sånn dronende og sakte og lavmært vokal, kan vi si. Det er ikke så litt støyete er det, men først og fremst veldig sånn, lunt. Og skandinavisk, vil jeg si. Det har den skandinaviske melankolien der, som kanskje ikke er på mann med kassegitar-nivå, men på en gjeng med unge menn med sine instrument. Ja, og postrock er jo sjelden eller aldri feil, uansett hvor i postrock-landskapet vi ligger. Ja. Vil jeg kanskje, er det litt sånn Cold Mailman-aktig i den type stemning? De er jo litt mer sånn syntete og litt mer der. Men ja, det er litt sånn samme, kanskje, stemninger. Jeg vet ikke. Litt saktere. Ok, nå må vi begynne å taue inn hele båten her. Men litt boblere, Lars, har du det? Litt boblere. Jeg har selvfølgelig med Look on the Bright Side of Life, jeg. Ja, det kommer det. Fordi at selv om det var Brian som hang der, så får jeg noen assosiasjoner da. Ja, jeg så at du liksom du fikk litt sånn med grimassene når jeg begynte å visse den låta. Jeg mente ikke det da. Neida. Look on the Bright Side of Life, og i parentes All Things Dull and Ugly, som er den fulle titelen, har jeg selvfølgelig med. Men så har jeg med litt mer sånn seriøse, jeg har jo Marillion som du har snakket om, Langfredag i Århus med De Lillos, som da, og nå skal jeg få opp det arket der, den har også Svein Espen Bruruk tipset oss om på Facebook-siden vår, Lars og Frode, og der var jeg helt enig, men nå har jeg pratet litt for mye om De Lillos, så nå måtte de få fred, men det er en fantastisk låt fra neste sommerplata.
Jeg har med en som jeg ikke har snakket om, men som jeg skal snakke om en eller annen gang, Jeff Buckley. Vi har kanskje nevnt den I en setning eller to, for han var jo genial. Han jo død for lengst. Corpus Christi Carol, en gammel hymne som han har på denne Grace-plata si, som altså helt fabelaktig. Jeg har med rockeprest, grisegutt, Bjørn Eidsvåg. Nå skal han ikke vasse I noensin siv, men han synger jo en veldig flott kyrie. Kyrie Eleison og de. Og kombinasjonen prest og Kyrie Eleison, det jo ikke mer påsken det. Og så har vi Morten Harket og Lillebjørn Nilsen, som begge har gitt ut, helt uavhengig av hverandre altså, og helt forskjellige låter, men begge heter bare Påske. Morten Harket sin jo fra den plata som heter Poetenes Evangelium, gitt ut på Kirkelig Kulturverste, ikke det som ofte gir ut der. Og den dessverre bare litt for 80-tidlig 90-tals I sin fremtoning, for den blir litt for sånn fanget I sin tid, rent melodiøst og instrumentalt, for den en fantastisk låt. Så hadde det kommet en ny innspilling av den låta Påske av Morten Harket, oppdatert til dagens lydbilde, med dagens instrumenter, og ikke så jækla OL-floka altså så OL-floka sin tid, så hadde den nok ryket rett inn på lista. Og til syvende og sist, nummer 10 da på boblelista, Foi na Cruz. Det portugisisk, så jeg vet ikke om jeg sier det rett, men Nick Cave and the Bad Seeds. Fantastisk albumåpner på albumet The Good Son. Ja. Den gode sønnen altså. Som kanskje da hele plata handler om Jesus for alt jeg vet. Det kan gå til. Og kanskje ser Nick Cave på seg selv som Jesus. Oi. Jeg ser jo på meg selv som Jesus noen ganger, og så sier folk, ja, men det kan du ikke, og så sier jeg, motbevist det. Trikser alltid. Jeg har en låt som leker litt med å komme inn på topp 5 her, som jo eneste påskeaktig med det, at låta heter Jesus Built My Hot Rod, av bandet Ministry. Det fantastiske amerikanske industri-metal-bandet Ministry, gitt ut I 1991. På albumet Psalm 69. Altså, hvis du noensinne skal høre en industrimetall-låt, så det den her, for det noe av det mest fengende du vil høre. Og det jo litt, altså, bandet her legendarisk I sin sjanger. Også fordi at Al Jorgensen, som vokalist, har jo vært heroinvrak I alle år, tror jeg, så det har vært mye rart med forhøyget her. Jeg tror han dreit I en konflutt og sendte plateselskapsdirektøren eller noe sånt, I en litt sånn oppi der. Men I på låta her så har de faktisk miksa inn vokal fra en veldig full og forvirret vokalist som heter Gibby Haynes fra bandet Butthole Surfers. Så det bare bing og bang og bong og bang. Men Lars, hvis du ikke har hørt låta her før, wow. Apropos kjørelåta, det her burde jo vært med på kjørelåt podden våres. For det her, og det her handler jo om hot rods, så sagt, og litt sånn parodiører, litt sånn bilkultur og sånne ting, men og litt sånn fanatisme og religiøs fanatisme og sånn. Men altså, det her kjør fort, veldig fort låt. På det beste slag. Heldigvis så kommer den låta med på en spilleliste som jeg snart skal høre på etter at jeg har hørt på podcasten Lars og Frode snakker om musikk, episode 39, påskelåter. Det stemmer. Og så har jeg jo med dessverre avdøde kanskje vår tids største bluesgitarrist Stevie Ray Vaughan som har en låt som heter Mary Had a Little Lamb påske Mary den fin ja, fra albumet Texas Flood fra 1983 kjempealbum og så har du aldri hørt blues jeg har snakket om Walter Trout før her hvis du vil høre blues men Stevie Ray Vaughan, jeg tror kanskje du må begynne der for da skjønner du hva blues så ja så har jeg dratt inn låta Crucify av et av mine favorittband Paradise Lost fra 2012 Tragic Idol, hva en Tragic Idol? Hvem vet, kan det være? Vet ikke bra låt, så har jeg
tatt meg under låt som er i samme tema, Crucified av det gamle hardcore-bandet Agnostic Front, som jeg aldri har hørt for før jeg begynte å lete sure her, fra 1998. Kjempekul låt, gå inn og hør den. Og så måtte jeg dra inn Dixie Chicken med Little Feet. Chicken, kylling, 1973. Vi danset oss ut med Dixie Chicken. Skikkelig god låt. Jeg har jo snakket om Little Feet før på beste artister på bokstaven L. Gå tilbake og søk på den. Hva gjør du nå, Mars? Nå peker jeg på at jeg skal bare nevne veldig kjapt, Frode, ja, før vi danser oss helt ut, ja, at Erlend Klever Rås har jo som vanlig kommet med 100 tips. Ja, jeg skal nevne de. Noen har vi snakket om før, noen har vi ikke. Jeg tar hele listaen, for han kjører jo topp 2, 4, 6. To the Mountains, Big Bang, A Taste of Honey, Herb Albert and the Tijuana Brass, This Is Not the End of the World med The Fratellis, Ute på ski, Odd Nordstoga, Påsketur, Øystein Sunde og April Skies med The Jesus and Mary Chain. Og der får du på en måte både april, påskeskyene og Jesus i... Det var variert. Det var bra. Så vi slenger på disse lyttertipsene nederst på spillista, så får vi en sånn ordentlig happy påske. Ja, og så får du lov til å avslutte episoden her, Lars. Vær så god. Takk for nå. Vi snakkes, Frode. Vi snakkes, Lars.